Dette fyrhuset er vel gjort. Ja, det er faktisk veldig, jeg er helt enig med faktisk. Ulver er et flokkdyr. De er den der ensomme ulver. De vil prøve bare å finne en annen flokk enn å angripe en person som er større enn dem. Altså, det er hund. Vi åpner den. Batteri. Samekniv, ja. What have we here? Oh, ja da! Her var masse lyd, ja. Dette... ja. Ah, fuck. I just sit down here and just wait a minute. So hungry. Jeg er sulten. Men jeg får ikke hente. Hei! Need gamer. Velkommen til streamen. Jeg prøver å gjemme meg for ulven så det ikke... jeg kan komme meg bort til fyrhuset der borte. Velkommen, velkommen hele gjengen! Ok. Tror jeg ikke noe. Ok. Jeg er fucked. Jeg er fucked. Jeg er fucked. Jeg får ikke løpt. Jeg er fucked. Ikke nei, ikke snu meg rundt. Ikke snu meg rundt. Hold deg ryggen til. Ikke se. Ikke se. Dette er nervepirrende å ikke se bak seg. Japp, de så meg. De så meg. Eller den ene ulven så meg. Kom igjen. Kom igjen. Du er ikke så langt unna. Nei, bare sånn. Jeg vet sånn, med noen spill så er det sånn. Hvis du snur deg så er det sånn. Da kommer det bak deg. Åh, gud. Inne! Woo! Få se. Der er du. Lage te. Det er en fin ting å gjøre, fant jeg etterpå. Ok. Jeg er ille ute. Jeg har bare brus og te. Og vann. Ja, for det smelter vann, da. Vann! Hei! Sånn, 80 grader gir den der maskinen meg ut da.
Athes. Det er først en ting jeg skal ha med, da. Ja da. Ok. Ok. I'm gonna have to leave something behind. Jeg har dessverre egentlig ikke noe mer mat. Jeg tror jeg kommer til å dø her i sengen. This is the last time you see. Åh. 36% liv. Åh, Gud. Ni timer til, er du seriøs? Ok. Hvor er sengen? Der er sengen. Det er veldig betryggende med spørsmålstegn. 13 timer. Da så. Ja. Tolv timer er faktisk ganske mye i dette spillet. Skal se. Først vil jeg se om det er noe ulv i forhut. Nope. Jeg vil ikke komme meg den veien, da. Matling. Ja, det der sushi, plastik sushi greiene eller noe sånt. Ok, jeg tror ikke jeg har vært borte i de. Det er borte. Åja, Tamagotchi. Tenker du på? De er jo... Faen, det er jo lenge siden jeg har hørt om de. Wow. Det er 90-tallet siden, jo. Ok, nå følte jeg meg eldgammel. Nå følte jeg meg jævlig gammel. Ja. Det var jo ganske gøy egentlig å ha de. Hvem kunne ha de til å overleve mest? Fuck you, fucking wolf. Hvis jeg står stille her. Jo, takk. Jeg må bare prøve å holde en leken profil. Nei, jeg er for gammel. Alt for gammel. Ok. Ok.
Get out of there, you wolf! First aid. Treat wounds. Okay, I'm 2% dead. Okay. Du seriøs? Hvorfor fungerer ikke det? Jeg kommer. Jeg klarte dessverre ikke det. Ja. Jeg overlevde i 3 dager. Det var da nesten, egentlig. Ja. Jeg tror faktisk det var noe med Twitch. Twitch har alltid hatt noen problemer. Vi skal se, et nytt sted da. You died of lots of blood and shock from a wolf attack. Så jeg døde ikke av at ulven drepte meg, altså. Wow. Asin02! Heio! Det ville jeg i hvert fall gjort. Selv om jeg ikke har vært igjennom middag engang. Jeg har ikke engang faktisk hatt overlevelsestrening, jeg. Way for that! Altså. Destillation point var jeg faktisk på. Det er ikke rart at det krasjet. La oss se. Pleasant Valley. Coastal. Jeg tror det er Coastal Highway. Ok. Prøver Pleasant Valley. Sandbox 1. Destillation. Mystery Lake, ja. Jeg var der ute en gang, men klarte ikke å prøvde å finne meg fram i det hele tatt. Jeg gikk rundt i sirkler og bare døde etter slutt. Yes! Alpaka! Ja. Ulvemat og ulvemat. Han er alltid ulvemat. Altså, mus nummer 2. Ja. Folk kommer, og så forsvinner de med en gang. Nesten.